Sjøfartsfilm presenterer en film i serien om vår maritime kulturarv. Du kunne jaget her en ring du også, som andre skikkelige folk. I farezonen ble utgitt av Statens velferdsråd for handelsflåten i 1961. Han var godt på han da han kom. Dekken! Dekken! Du får stikke akterut og se etter han, du. Ja vel. Filmen informerer om alkoholens farer generelt og for sjøfolk spesielt. Jeg gikk i land som en gullfisk i frisk og by. Jeg hadde blådress og lommebok og ring. I filmen møter vi blant andre Erik By og Rolf Søder i forskjellige roller. Det finnes folk som ikke tåler alkohol. Jøsse da. Det er noe av det jeg tåler best. Vi følger norske sjøfolk ut i det store utland med de fristelser det medfører. Ta deg en liten hivert om morgenen, så sklir fyllesjuken ta deg. Noen klarer seg, mens andre faller gjennom. Filmen viser løsningen. Selv trodde jeg ikke det var noen vei tilbake. Jeg var boms av verste sort. Båsen har selv vært alkoholisert, men har i dag fått et edruelig og godt liv igjen. Ved eksempelets makt kan han hjelpe andre, og det er denne prosessen vi følger i filmen. Nå skal jeg aldri smake en drammer. Du skal aldri føle deg for sikker, Bredesen. I farezonen er i dag blitt en kultfilm med fine og realistiske skildringer fra livet ombord i MS Høgaliet. Og ikke minst viser de mange fristelsene sjøfolk blir utsatt for på land. Jeg vet at jeg ikke tåler alkohol. Det gjør ikke du heller. Det første glasset er alltid det farligste. Neste gang vi kommer i land får vi stå sammen.